Forbanna brøytene versker faen ikke at det var regnet! Markus Brøyten Helle. Vel, hva skal jeg si? Brøyteinteressen min, den startet egentlig så enkelt som på videregående skolen, så hadde jeg en lærer som begynte å snakke om brøyt i timen. Og så interesserte meg, det lurte på for han snakket så jævlig om disse stålhjulene, og det var så jækla interessant. Og det endte med var at jeg begynte å søke litt opp på internett, og så fant jeg frem den der vi som liker gamle brøyter da. Så begynte jeg å snakke med en som heter Knut Hamre, og så endte jeg med at jeg kjøpte en caps av han da, og så kom jeg opp og så fikk jeg prøve denne 21-1 hans. Og det resultatet var jo det at jeg ble frelst, så hva skal jeg si, det tok ikke lange tiden før det tok helt av. Så da begynte jeg å kjøpe modeller, og så begynte jeg å lage det bilder, og det bare øser på, og nå har jeg vel sikkert mellom 20 og 25 000 bilder av brøyting på telefonen. Og jeg har reist landet rundt og sikkert sett på kanskje 400-500 brøyter forskjellige og kjørt en hel haug, sikkert 40-50 stykker, jeg har ikke tallet lenger, rett og slett. Men så er jo det som er forgravet da, det er jo det som er det mest interessante med brøyter, for det er så unikt. Det har en helt egen geometri, og det bare falt pladask det. Du kan jo bare se selv der borte, det er jo faen, det er det som er maskin, så enkelt er det rett og slett. Det er noe med det der å bare laste ause kubikk, og så har du denne forbanna hurtigvippen, det bare klikker på grafen, bare kaster masse, og hiver rundt og bare... Så det er det som er maskin. Må du bare si hva de vil i andre, gi faen. Forgravet, det er det beste som finnes. Det var det første som kom, og det er det beste som har kommet. Altså, forgraven er jo ment til sitt bruk, altså det vil si lasting. Det er kun det er ment til. Altså det vil si at du skal stå her i røysa, så skal du ause kubikk, og da er det om å gjøre å flytte mest mulig på kortest mulig tid. En bakgrave, altså den kan jo laste den nå, men det har ikke like stor skoffe som du har på forgravet. Og her har du hurtigvippfunksjonen som gjør at du hiver massene fra deg, sant? Få det til helvete unna massen! Det er jo en veldig sånn sær maskin da, altså den er ment til lasting, du kan ikke bruke den på alt mulig, sånn som en bakgrave. Bakgrave kan du kan bytte skuffer lett og begynne å grave grøft, og så kan du sånn og rotortilt, dette her, ikke sant, den skal kun laste. Og helt unikt, altså jeg bestilte jo bare flybillett helt sånn spontant. Det var egentlig så enkelt som det at Kåre sa, nei nå skal vi samles, vi har gjort det, det var jævla tøft. Så greit, da samles vi da, og så ble det bare sånn gruppe da, og så bestilte jeg bare flybillett og fløy opp. Grunnen til at jeg har min store lidenskap skyldes jo diagnosen min da. Jeg har jo Aspergers, og det er jo en diagnose som vil si at du kan være litt sånn, kan slite litt sosialt, du kan
det er veldig vanskelig å forstå kanskje en spøk eller sånn inniblant, ikke sant? Du kan bli litt gira, litt revet med, og så faller du litt ut på. Og så er det veldig sånn spesifikt at du har veldig sånn spesifikke interesser, du brenner for de og de tingene, ikke sant? Jeg begynte med Lego, og så gikk det over til stein, og så har jeg vært litt sånn gravemaskin, har vært hele veien, og så musikk og litt sånn forskjellig. Og så hoppet med, men så har det mer og mer bikket tilbake til gravemaskinen, for det var jo det hele begynte med. Og når jeg først setter meg ned for å bestemme for noe, da er det kun det, og da kan det bli for mye også. Det kan bli så mye at jeg ikke har kontroll på meg selv, rett og slett enkelte ganger. Jeg kan bli revet med at jeg glemmer meg helt fort. Det er liksom sånn jeg er da, så det er jo med på å forme meg da, og ADHD-en er jo også med på... Men jeg vil bare!